Vi er samlet her i dag fordi noen er død. Dere er morderne. Nei, filleren. En er morder. Og resten er vitner. Eller mistenkte. Hva skal jeg si? Hva skal jeg si? Morderen må ha brukt blå gummihansker. For jeg fant ingen fotavtrykk. Jeg skulle bare gå tur med fisken min, men så hadde den drukna, så jeg måtte ta med til sykehuset. Gå videre! Jeg heter Gerd, og jeg er 97 år gammel. Og jeg var og besøkte min gamle bestefar, så det var ikke meg. Nå kan jeg gå videre, jeg er litt redd. Det var i hvert fall ikke meg. Så det trenger du ikke å tenke på. Men jeg tror kanskje det er deg som er morderen. Gode Gud! Jeg tror du har rett!